bestevennene ever, og i dag skal vi spille... Du har ikke startet videoen. Jo, du stirrer ikke engang på deg selv, du stirrer på en bag. Seriøst? Kan vi ta en ny del? Nei. Slette videoen her og starte på nytt. Hei, bestevennene ever, og i dag skal... Dette her er Gaus Mo del 2. Endelig! Og akkurat når vi var ferdige med videoen, så startet søren med Gaus Mo den. What? Rage! Ok, så rage quit! Nei, ikke rage quit nå. Ok, så du må film i dag at jeg skal spille... Look at that rubber! Horror! Let's play! Au! Så denne mappen her er faktisk jeg laget. Jeg går på do, jeg! Ha det! Du! Herregud! Hvorfor det? Da har vi ikke til snus igjen. Ok, lag en liten vlog mens da. Så alt jeg spiller går... Forresten, skru på lyset. Sånn det skjer med. Så, egentlig, så tar det litt rundt tid å få seg inn på den. Men det blir ganske artig å se om jeg blir redd. Fordi det er jeg som faktisk skal lage mapper. Jeg tuller bare, det er ikke meg. Men faktisk, så... Sånn forrige dag... For i svømmehallen i dag, så er det ganske mye klor. Jeg vann, så jeg klør ganske mye. Men i dag, så skal vi se. Så du tar en liten grønne tid. Ta litt på mørkt. Riktig, sånn. Sånn. Ja, så er det brent. Hashtag no commentary. Men forresten, hjelpa. Ja. Men forresten, i dag, og så kommer vi til å klikke, og pass på siden. Hvis jeg trykker på cancel of the quit game. Hold down, det er sikkert. Men forresten, så i... 2 episode in waste. Ja, faktisk. Så tanken er at vi har på litt mørkt, sånn. Episk. Himmelen. Welcome to the sky of me. Wow. It's a me. It's me. It's me going Halloween. Oh. Your phone just died, motherfucker. Og så snart. Den er snart ferdig. Bare. Copyright. Ja, det var forrige episode, faktisk. References! Så i dag, ja, vi skal spille Gaus Mo, og det blir ganske artig, tror jeg. Og der er søskebarnet mitt, bare at han tør ikke vise seg selv. Og der er han. Oi! I'm the best man in the world now. Så, tenker at han kanskje kan film. Tenker at kanskje han Stian kan film, mens jeg spiller horror med. Som skatt kan synge. Episk! Forresten, den episoden er bare å ikke se over. Den er dårlig. Vi fikk en gang startet. André, det kommer til å grine inn i dag. Ha det bra. Nei! Fraktum. Så... That's my job, man. Vi mangler bare en stripe igjen. Nei. Cirka 3. Eller 2. Nei. Ja, men når det kommer en, så begynner han. Og så har vi vist det 5. Men så, vi sier takk for meg og ha det. Nei, nei. Jo, på grunn av at vi må, det er 5 minutter igjen. Waste. Så, Bamsen skal si ha det. Takk for meg, og ha det!